Matematikk R2, det ubestemte integrale, antiderivering. Om en funksjon f av x vet vi at f derivert av x er lik 2x. Hva kan da funksjonsuttrykket til funksjonen selv, f av x, være lik? Vi vet jo at hvis f av x er lik x i andre, da er f derivert av x lik 2x. Men og hvis f av x er lik x i andre minus 4, vil vi jo få at den deriverte er lik 2x. Vi ser at det er mange funksjoner som har 2x som sin deriverte. Funksjonen må inneholde x i andre og en eller annen konstant. Hvis vi da skal kunne si noe generelt om hva for en funksjon det er som har 2x som sin deriverte, så må vi si at dersom f derivert av x er lik 2x, så må funksjonen f av x selv kunne skrives på formen x i andre pluss c, der c er en konstant. Vi sier da at x i andre pluss c er den antiderivierte av 2x. Vi går altså motsatt vei av det vi gjør når vi finner den deriverte til en funksjon. Ubestemt integral er definert som at integral av f av x til x er lik stor f av x pluss en konstant c, der denne funksjonen stor f av x har den egenskapen at den deriverte til stor f av x er lik f av x eller liten f av x. Vi tar noen eksempler. Vi skal finne det ubestemte integralet til funksjonsuttrykket x i annen minus 4x pluss 2. For å finne en funksjon som har x i andre som derivert, så må vi jo huske på at når vi deriverer x i tredje, så får vi 3x i andre. Så den antideriverte av x i andre må ha noe med x i tredje å gjøre. Og vi ser jo at for å få bare x i andre her, så må vi gange med en tredjedel. Så den antideriverte til x i andre, det må være en tredjedel gange x i tredje. Vi har sagt tidligere at den deriverte til x i andre er lik 2x. Den deriverte til minus 4x finner vi ved å tenke at minus 4x, det må være det samme som minus 2 gange 2x. Og den antideriverte til 2x, det er x i andre. Så den antideriverte til minus 4x, det må være lik minus 2x i andre. Og det er lett å sjekke at hvis vi deriverer minus 2x i andre, så får vi minus 4x. Den antideriverte til en konstant, den er alltid konstanten gange x, altså i dette tilfellet 2x. Fordi det er jo alltid sånn at den deriverte av en konstant gange x er lik konstanten. Den deriverte av 2x er lik 2. Og så tar vi med den generelle og vilkårlige konstanten c, som alltid må ha med. Det ubestemte integralet x i andre minus 4x pluss 2 dx er lik en tredjedels x i tredje minus 2x i andre pluss 2x pluss c. Vi vil også finne det ubestemte integralet cosinus x dx. Vi husker at den deriverte til sinus x er lik cosinus x. Så sinus x må være den antideriverte til cosinus x. Dette ubestemte integralet må da være lik sinus x pluss den generelle vilkårlige konstanten c. Vi skal ta med noen få formler for ubestemt integral. Den viktigste er nok at integralet av x opphøyd i r dx, det er lik 1 delt på r pluss 1 ganger x opphøyd i r pluss 1 pluss c. Denne gjelder for alle verdier av r unntatt minus 1, for r er lik minus 1, gir jo 0 i nevneren her. Et eksempel kunne være at vi vil finne integralet av x i femte dx. Da er jo r lik 5, og da får jeg 1 delt på 1 pluss 5 ganger x opphøyd i 5 pluss 1 pluss c, altså 1 sjettedel ganger x i sjette pluss c. Og med litt trening så går vi jo rett derifra og til dette uttrykket. Det kan være verdt å nevne at
Denne formelen gjelder ikke bare når r er hele tall, den gjelder også for eksempel for brøker. Og kvadratroten av x kan jo skrives som x opphøyd i en halv, så integralet, det ubestemte integralet av kvadratroten av x til x, det er det samme som det ubestemte integralet av x opphøyd i en halv dx. Og når r er lik en halv, så får jeg jo 1 delt på en halv pluss 1 ganger x opphøyd i en halv pluss 1 pluss c. En halv pluss 1, det er 3 todeler. Altså jeg får 1 delt på 3 todeler ganger x opphøyd i 3 todeler pluss c. Denne brudne brøken her utvider jeg med 2 i teller og nevner. Altså med gange med 2 i teller og nevner. Og da får vi at 1 delt på 3 todeler er det samme som 2 tredeler. Og da ganger x opphøyd i 3 todeler pluss c. Som eventuelt kan skrives som 2 tredeler ganger kvadratrot av x i tredje. Du ser der som ønsker å skrive på den formen. Vi sa at denne formelen her gjelder ikke hvis r er lik minus 1. Så la oss se litt på hva som gjelder når r er lik minus 1. Vi husker at x opphøyd i minus 1, det kan skrives som 1 delt på x. Og det viser seg at det ubestemte integralet av 1 delt på x til x, det er lik ln til absoluttverdien av x pluss c. En regel vi ofte vil få bruk for, det er at integralet av k ganger f av x til x, det er det samme som k ganger integralet av f av x til x, der altså k er en konstant. Vi får bruk for det hvis vi for eksempel skal finne det ubestemte integralet av 6x i femte til x. Da sier vi at dette er det samme som 6 ganger det ubestemte integralet av x i femte til x. Her var altså k lik 6 og f av x lik x i femte, altså lik 6 ganger 1 sjettedel x i sjette pluss c, som blir da rett og slett x i sjette pluss c. Og vi vil nok i praksis hoppe over det leddet her, gå rett derifra og til det. Vi kan også bruke GeoGebra og CAS til å finne et ubestemt integral. Hvis jeg velger funksjonen integral, så kan jeg her skrive inn funksjonsuttrykket. Vi hadde for eksempel x i andre minus 4x pluss 2. Trykker enter og får det ubestemte integralet da som 1 tredjedels x i tredje minus 2x i andre pluss 2x pluss c1, eller c kalte vi det bare. Alternativt så kan vi jo definere funksjonen først, f av x kolon er lik x i andre minus 4x pluss 2, og velge integralfunksjon og skrive f, enter, og vi får det samme uttrykket. Det er et annet valg som kan fungere også. Integralfunksjon variabel vil også gi oss det samme uttrykket. Min variabel er jo x. Denne varianten er nok mest aktuell hvis en har et funksjonsuttrykk som inneholder flere forskjellige størrelser, og det er da nyttig å angi hva for en variabel vi skal integrere med hensyn på. Men vi får her også det samme funksjonsuttrykket.